Hallo? Det er Gustav fra BMW Norge. Ja. Du har jo en X5. Ja. Har du fått den informasjonen der om at det er en teknisk feil? Ja, vi har fått den informasjonen. Vi skal bestille time i Bergen. Du, der er det gjort en endring der, så denne bilen må leveres direkte til brandvesenet i stedet for forhandler. Ja, men vi har jo fått beskjed om å sitte den inn på en BMW. Ja, det er de som har med det å gjøre. Det vet jeg, men så har i mellomtiden Statens vegvesen konkludert med at den er for brandfarlig for trafikken. Okay. For dette er jo brandfarlige BMW-er. Ja, det var jo kanskje da. Det var jo ikke sikkert at det var det. Det var bare en liten feil på de bilene, så de skulle inn og sjekke opp i da. Er ikke det det? Ja, og så viser det seg at det er en kjempealvorlig feil. Mm-hmm. Og dermed så må den sprenges på et sikkert sted. Så da brenner de bare opp bilen da? Ja, det er leit å måtte si det, men den brennes altså ikke, men den detoneres som en kondemnering. Ja, kan vi ta brandvesenet her i morgen? Ja, du må ha en flammesikker dress, og så må du kjøre innom ditt lokale brandvesen og hente et sånn brandteppe som kan dekke en hel bil. Okay. Så det vi gjør... Men jeg skal ta kontakt med brandvesenet her. Ja, så vi samler de bilene. Det blir på en stor og øde parkeringsplass som er egnet for formålet, og så detonerer vi de bilene samtidig. Så blir det en brandøvelse av det. Det er jo trist når man har kjøpt en slik bil. Ja. Men man kan jo ikke alltid trekke det lengste strået. Nei. Det er sant det. Har du noen spørsmål i forbindelse med dette? Det er bare å fyre løs, som vi sier, i denne sammenheng. Nei, egentlig ikke. Jeg skal gjøre det som du sier. Det er jo lurt at du tar ut, at du sjekker at du får ut alle dine private eiendeler. Ja, selvfølgelig. Solbriller og sånt. Ikke sant? Vi tar jo ikke ansvar for det når denne bilen skal sprenges i filebiter. Ja, det skjønner jeg veldig godt. Men det blir anledning for bileiere å være til stede og se på, og det deles visst ut noen snacks og noen greier. Ja. Liker du å grille marshmallows? Nei, jeg tuller her, ikke det? Høres det ut som jeg tuller? Ja. Nei, altså... Det høres ut som du... Jeg tror jeg kjenner deg igjen på stemme. Jeg tror ikke på deg lenger. Ringer du fra P4? Det var bare deg. Det er eneste spørsmålet jeg sitter igjen med nå. Nei, jeg ringer fra BMW. Nei, det tror jeg ikke på. Jo, vi har et lite head office under en kontorpult, faktisk hos P4. Det kan vel hende at Adrian Felix har en finger med i spillet her? Ja. Vet du hva? Jeg hører på deg hver eneste morgen. Og gjør du det? Så hyggelig, ja. Ja. Og plutselig ble det din tur. Ja. Nei, men kjempegøy. Lykke til med bilen, du. Takk for det.